Da skal jeg binde en spennspinner. Og velger å binde en Danica spennspinner. Hvis du ønsker en Vulgata, så gjør du akkurat den samme teknikken. Det eneste du gjør, du bytter en kremfarget få med en brun. Ellers er flua helt identisk. Nok en gang så skal jeg lage da en bakkropp av foam med Jason sin nål. Da starter jeg med nålen, setter den i stikka. Tråd begynner bakerst på tuppen av nålen, lager en liten trådbase, fester den overskyttende tråden i den spiralfjæra. Så blir det mørk elghår til hale. Tre fiber er det som er vanligst. Binder det min 3-4 mm. Passer på å få med de bakerste tuppene, fordi når man lager kroppen etterpå, så kan de risikere at du med tråden din, så presser du dem ned, så står de ut av kroppen etterpå. Det er ikke noe særlig pent. Lar tråden bare henge helt bakerst ved tuppen. Tar opp en 2 mm folie, foam. Klipper en 3 mm remse. Legger den dobbelt. Og sneier av hjørnet bak, så den fortsatt henger sammen. Unnifra, en bit av foamet på hver side. Og så fanger du den bakerste millimeteren med et par omdreininger. Åpne foamen. Fram med et par omdreininger med tråd. Lukke foamen. Lager et nytt segment. Åpne foamen. Fram med tre. Lukker. Lager et segment med to. Åpner. Fram tre. Og lukker med to. Sånn. Passer på å øke segmentet med bitte litt for hver gang. Så. Normalt så er 7 segmenter det som er greit å bruke. Whip finish. Klipper av tråden. Løsner på den tråden som satt i spiralfjæren. Drar av, da klemmer vi over der hvor innbindingspunktet var. Og så trekker vi i den tråden som henger der, og ser at det begynner å bevege seg i halefjærene, og så kjenner at det strammes. Og så klipper av det overskytende. Og så liker jeg å trimme litt hjørne på hver side, for at det skal bli mindre i innbindingspunktet. Skifter ut nålen med en krok. Og bruker da en TMC 112 TR. Samme tråd, sort. Binder den inn omtrent midt på. Og bytte saks til en som var litt kortere. Tette surringer bak til der hvor mottaken er. Så orienterer vi bakkroppen slik at fiberne ligger på toppen og det er mest foam under. Binder den inn akkurat i den siste trådsurringen på kroppen. Og bruker en 15-20 omdreininger til å feste denne foamkroppen. Lager en trådbase fremover. Går tilbake til omtrent midt på, mellom innbindingen og øyet. Lar den henge der, og så skal vi ha inn en vingepost, og det er antrongarn. Legger den under, looper opp. Fanger den med tråd. Og et par kjappe omdreininger rundt roten, for at den skal stå vertikalt. Hackle, Whiting Farm, Coq de Lion, medium pardo eller mørk pardo. Finner ut
da hvor jeg ønsker å begynne på fjæra. Legger på 8 mm av klipperen der, og så tar vi av resten. Legger den inn til krokskaftet og binder den fast, og så løfter den opp sammen med vingeposten. Par omdreininger der, så får man den. Løftet den slik. Og så er det tette surringer oppover for å lage base for hackle senere når vi ser. Og det hackle, når jeg da binder det inn, så begynner på toppen, og så er det jevne surringer nedover. Overlapper ikke. Den ene surringen går under, tett inntil, går under, tett inntil. Ikke noe kryss opp og ned. Da får du et flatt, ryddig hackle, og lite trimming etterpå. Lite opp og fjerne. Dubbingen, hairline, tørrfluedubbing, litt grann vox på tråden, gjør det litt enklere. Bare pass på at tråden er spunnet, sett ovenfra med klokka. Rund tråd dubber bedre enn en flat tråd. Legger på et tynt lag nedover. Og legger på dubbingen i bakkant av vingen først. Og liker å tvinne dubbingen litt ekstra bakerst for å gjøre den mer slitesterk. Så klart å legge på det foran. Dubber et tynt lag der oppe. Man legger et par omdreininger bak vingen der og fram, så får man fylt på litt, og det ser litt mer fyldig og fint ut akkurat rundt vingerota. Lager en liten trådbase fram til øyet der. Begynner med surringen, fanger opp hanken med Antron garn, og så, hvis jeg ikke nevnte det, så er det cirka 2-3 mm med naken fjærstamme. Det er for at man skal kunne etablere den første omdreiningen før fiberne kommer, og det er mindre å rydde opp etterpå. Stramme godt opp, holde litt i antrongarnet, stramme fjæra, og begynne med en omdreining rett under den foregående. Nå er denne fjæra så lang, så jeg trenger ikke hackelklemme på akkurat den type fjær. En 8-10 omdreininger pleier å være nok på dette her. Trekker alt bakover, og så kommer tuppen av fjæra fram, legger på to løse surringer og trekker litt, så strammer den opp, og så strammer tråden, og så fester den skikkelig. Klipper av det oversiden. Retter opp antrongarnet, vingeposten, ser, orienterer flua mot meg, så jeg ser ovenfra, og så splitter jeg hackle men like mye til hver side, trekker vingeposten litt framover, for det gjør det lettere å jobbe, og så trekker alt bakover, og så tar jeg og legger ned vingeposten. Dette er for øvrig en teknikk som jeg lærte av en italiener, Michel Berardino. Han brukte foam til toppen. Men selve teknikken var det han så han gjorde første gang. Og så trimmer bort overskytene. Og så legger jeg gjerne på 2x4. 2x4, 2x5. Med grip finish foran. Det holder. Strammer godt. Klipper av. Og så ferdig med selve bindingen. Så er det å rydde opp en ganske stor vinge. Insektet i naturen har en vinge som er så vidt litt lengre enn kroppen til vanlig. Så da bruker jeg den lange saksen igjen, samler alt av fjærfibret bakover, klemmer det bare bakover,
og så tar jeg en saks og klipper alt like langt. Kan like langt som kroppen eller par til millimeter lenger. Men. Sånn. Da alle like lange. Sprer det utover igjen. Prøver å dra litt ned, få den litt flatere. Bruker en lang saks, cirka midt på bakkroppen. Brutalt bare klipper alt sammen rett av. Vender flua, går inn fra andre siden. Og så finpussen, da blir det, nå har jeg egentlig to parallelle, så nå tar jeg runder av litt på hjørnet bak, på hver side av vingen. Da får man en litt mer naturtro silhuett. Bruker finsaksa igjen, plukker bort de som stikker for mye ned, de som stikker for mye opp, og de som stikker for mye fram. Så det bare å bruke litt tid på litt sånn små trimming. Til slutt, så for å øke holdbarheten, så velger jeg å bruke litt UV-lim på antrongarnet foran. Så da tar jeg litt UV-lim her og legger på litt grann der og herde med lampe. Så tar vi opp en klarlakk og legger på avslutningsknuten. Og så, hvis man ønsker å legge inn det siste lille ekstra og spre halen, så kan man gjøre det. Dytte neglen forsiktig opp bakfra, trekke de ut til hver side. Da får du delt dem i tre. Liten dråpe UV-lim bakerst. Gjerne holde fiberen i den posisjonen du ønsker, for når lyset kommer så kan det ofte bli litt varmt, og da flytter de fiberne da. Sånn, da sitter de der de burde. Og denne kan som sagt bindes på akkurat samme teknikker med brun, og da har du en Vulgata. Dette da en Danica spent spinner.